vi snakker ikke om det å reise på ferie til Maldiven, eller det å ta en helgetur til Praha, eller hva det måtte være av den type ting. Vi snakker om helt vanlige standardting. Vi er helt nede på det basale. Jeg føler at samfunn beskrives av møteplassene. Og det er ikke så mange møteplasser i det moderne samfunnet vårt. Robin Hood-huset synes jeg er et herlig sånt møteplass hvor det er fri for kjøpepress, og du kan liksom møte folk i samme situasjon som deg. Først og fremst et møtested. På Robin Hood-huset så kommer det enormt mange forskjellige grupper. Ikke bare de vi tenkte på som et utgangspunkt, men også alle de andre som også sitter alene på sin lille tur og tror at det er bare de som har det sånn. Og det blir et fellesskap, det blir et sted der man møter andre, et sted der man kan bruke datamaskin, prate med folk, få kopiert ting, låne telefon. Da vi har yoga om mandagen, vi har skrivegrupper annenhver tirsdag. Alle de tingene som, når du har så lite penger, så har du ikke råd til å ha det hjemme. Jeg var jo bruker på huset en periode, og synes at det var et interessant, spennende prosjekt. Da. Og så er det jo sånn at huset er sånn at vi hjelper hverandre. Det er mer sånn hjelp til selvhjelp enn veldedighet som mange andre hus i byen driver med. Da. Det er jo noe jeg føler at det er veldig viktig at man hjelper hverandre, og særlig møter folk som er på lik linje med en selv. Da. For det blir ikke ovenfra ned, men det blir mer sånn likemannsarbeid. Da. Så også er jo dette viktig å ha noe meningsfylt å drive hverdagen med. Først går på huset, så er det fort gjort at man blir dratt med å gjøre en ting, og så har det balla på seg etter hvert. Så nå har jeg blitt en sånn alt mulig mann som gjør alt mulig fra vaskegulvet, tømme søppel og jobbe med data, og litt avhengig av hva som er på. Da ser man jo at gjennom å hjelpe andre, så kan man få veldig mye hjelp tilbake. Og da gjør man hverdagen sin mye rikere, og ser at ikke alt kan kjøpes for penger, men en god del kan kjøpes for minutter og sekunder som man legger inn i hjelp av andre. Men en del av problemet, en del som vi sliter med, er at det er mange mennesker som ikke synes de er fattige nok til å gå her. For de klarer seg stort sett i hverdagen, de klarer seg stort sett. Det er bare når det skjer noe ekstraordinært at de ikke kan klare seg den måneden. Alle sammen er oppdratt til å tro at vi betaler våre skatter, vi betaler inn til staten i pensjon og sånt, og så skal vi bli tatt vare på når vi har bruk for det. Så opplever vi igjen og igjen og igjen at mennesker som av en eller annen grunn mister jobb, får en sykdom, en skade, får et sykt barn, hva som helst av, ikke av fire mennesker, de faller utenfor, og de presses ut av arbeidslivet, de presses ut av systemet, for tanken er jo det at bare vi gjør det vanskelig nok for dem, så vil de bare ta seg sammen, og så vil de begynne å gjøre noe selv. Jeg
ideen med Robin Hood-huset har litt med fattigdommen i dag, hvordan den arter seg. Fattigdommen er jo relativ. Altså, hvis du ser på land i Afrika hvor folk ikke får mat og klær og bolig, så fattigdommen i Norge annerledes. Du får det du trenger, men rikdommen er så stor blant middelklassen og overklassen her, at de fattige de, blir sosialt ekskludert. Du er fattig hvis ikke du kan delta på noen av de vanlige tingene som vanlige mennesker deltar på. Du er fattig hvis ikke du kan være med på teaterforestillinger som barn blir invitert til gjennom skolen. Hvis ikke barnet ditt deltar på jul, børsdag, fritidsaktiviteter på lik linje med andre. Eller hvis du selv ikke kan gjøre det som er daglige ting i Norge. Det vil si kjøpe en avis, sitte på en kafé og drikke en kopp kaffe. Det å velge mellom å kjøpe dopapir eller å kjøpe en liter melk. Dopapir er faktisk billigere, så det blir som regel det. Jeg tror altså, egentlig så burde en by som Bergen eller Oslo eller Trondheim burde jeg kanskje ha 10 sånne Robin Hoods eller... Med enslige mødre som den gangen hadde, eller drev en gruppe som het Aksjonsgruppe mot sosial nød i Bergen. Og noe av intensjonen og grunnen vår for å gjøre det var det at vi var syke og vi kom ikke frem i trygdesystemet den gangen trygdekontoret. Det å være alene, det å ikke vite om noen andre. Det at vi fant hverandre, vi var 5 stykker på det meste, det at vi fant hverandre og hadde det fellesskapet, det var noe vi ønsket for så mange flere. Og ideen var at de skulle komme sammen og få et samhold av folk som var i samme situasjon, og at de kanskje også kunne gjøre noe utad med situasjonen sin, protest. Protestere mot myndigheten sånn, sånn som Robin Hood-huset gjør i dag. Men det er jo sånn at hver som kommer her er jo en bruker av huset, men det er jo også en potensiell frivillig. Ja. Så vi får jo mer hjelp jo flere som kommer på en måte også. Jeg begynte å komme til Robin Hood for 2 år siden, neste dag. Vi har, du kan drikke kaffe og spise litt frukt, og du kan bruke datamaskiner, og du kan bruke telefon også. Det er veldig bra. Kanskje noen har ikke penger, noen har ikke ingenting. Alle i denne huset er sammen med bror. Og så du kan sitte med en bord og drikke kaffe, og du kan snakke om kultur, og du kan snakke hva skal du gjøre fremtiden. Det er veldig bra. Jeg går til skole og lærte norsk, og jeg praktiserer norsk på Robin Hood-huset og snakker med folk. Jeg kommer ofte her. Når jeg har tid, jeg kommer her. Etter skolen, jeg kommer her. Etter praksisplass, etter jobben, jeg kommer her. Robin Hood huset er veldig bra. Robin Hood huset hjelper mange mennesker. Jeg synes Robin Hood huset er spesiell. Jeg jobber frivillig. Siste, den 2 år, jeg jobbet mange dager som frivillig i Robin Hood-huset. Lager mat og hjelper mange ting. Noen gang vasker gulvet også. Så
så det er mange forskjellige som kommer og tilbyr seg å lage mat fra sitt land. Så vi har smakt på iransk mat og palestinsk mat og kinesisk og italiensk. Denne gjengen med våre brukere er ikke de som går på flest restauranter i byen og får smakt. Altså velger seg en restaurant og går og smaker ting. Så det å kunne gjøre sånne spesielle ting, det er kjempekjekt. For det gir oss noe, det gir brukerne våre noe som de vanligvis ikke får. Som en av de sier, det er ikke det at jeg ikke har mat hjemme, men jeg liker ikke å spise alene. Men fra den spedbegynnelsen vi hadde, som var lunsj en dag i uken og rundt 20 brukere i uken, til nå i dag, så vi har lunsjet 2 dager i uken og rundt en 370 innom døren, så har jo ting utviklet seg en smule. Vi lærer over noe du har sett. For fattig menneske. Og jeg synes jo det er kjekt. Jeg synes det er kjekt å være her. Jeg synes det er kjekt å bidra det jeg kan. Og at folk da har det hyggelig når de er her. At det er det lille ekstra som mange ikke får gjort. Altså, det der med at det er cappuccino-poser som man kan lage seg dem hvis man liker. At det er sånne rett i koppen suppeposer. For mange så betyr det kanskje det varme måltidet de får den dagen. Intensjonen, det vi på en måte har som øverste mål, er jo at vi skal bli unødvendig. Altså det er jo vanskeligstilte, økonomisk vanskeligstilte som huset retter seg mot, og det er jo en svak gruppe, og samfunnet beskrives jo veldig ofte av svake grupper, hvor man behandler disse her. Og samtidig så er jo svake grupper på en måte samfunnets kanarifugler. Altså det er jo de svakeste som først merker at noe er gærent. Så det synes jeg er en veldig viktig rolle, at et sånt sted som dette her kan hjelpe med å løfte fram usynlige behov, da. Og få sette, være et slags mikrofonstativ for folk som ellers ikke blir hørt, ikke blir sett, ikke blir lagt merke til. Vi trenger et Robin Hood-hus, for det å være ensom og det å være alene og tro at du er den eneste som har det sånn, det er så mye mer stigmatiserende enn å ha muligheten til å treffe andre som er i samme situasjon. Og kanskje være litt hjelp og støtte for hverandre. Say goodbye to this day. It's got so much more to offer me. Man, it's a long time since midnight and the decline of the moon. But no man can tell when your songs are in bloom. I'm over.